det, fordi at mamma så en plakat om skøyteskolen her på iskanten, og syntes det var en ok idrett å drive med. At det virket gøy å lære. Hvor gammel var du da? Jeg var 5,5 år. Så du har gått på kunstløp i over halve livet ditt? Hva er det så gøy med kunstløp? Det er det sosiale, med at du får venner nesten i hele Norge. Hvis du er på stevner og leirer, så er det gøy å lære litt andre ting enn det vanlige. Hvor mye må du trene for å bli god, tror du? Jeg må trene best hver dag. Hvor ofte trener du da? Jeg trener 6-7 ganger i uken, flere ganger for dagen. First you must have a passion for it. You have to like it what you do and work a lot, work hard every day on the ice, off the ice. How about Mia? Is she good? She's working very well, very hard every day, and the most important thing is she really likes it what she do, and I think that's why she's getting better and better every day, every week. Og så hørte jeg rykter om at du hadde kommet på pall borte på et stevne på Hamar. Kan du fortelle litt om det? Jeg gjorde mitt beste, og så gikk alt det som det skulle. Veldig fornøyd med det. Og så har du fått pappaen din som leder i klubben. Ja, han stiller alltid opp. Han stiller alltid opp? Stemmer dette, Mathias Inge? Ja, da, jeg må jo stille opp. Jeg gjorde jo det når hun begynte på fotball når hun var liten og gikk over til kunstløp. Og vi satt i hall og følte med, og ja, da kunne vi like godt gjøre en innsats for klubben. Og nå er jeg blitt leder i Loddefjord idrettslag kunstløpgruppen. Hvor god har du tenkt å bli da i kunstløp? Jeg har lyst til å bli med i LM i år. Ok, er det NM for din aldersgruppe? Hvor tid er det da? Det er i januar-februar en gang. Du har ikke prøvd det på kunstløp du da, Tine? Nei, jeg har ikke det. Selv om det, jeg har fått noen henvendelser fra andre veteraner som går da. Det er vel en mannlig i hele Norge som går. Han er jo riktig nok noen av 60 år. Så det er fritt fram for både voksne og ungdommer og småbarn å prøve dette, ja. Det er det.